Vi har samme utgangsstilling som diagonalløft. Strak arm, strak bein. Og så løfter vi bare kneet på det beinet vi står på. 5 cm over bakken, eller så nærme du klarer. Stabiliserer du der. Ups. Det er ikke lett, det er mye balanse også. Og på begge sider. Prøv så rolig som mulig. Nei, det er ikke første gang, altså det vil være veldig dumt. Satt med en gang. Rolig fint. Litt kjedelig da. Igjen så er det, altså beinet bak. Strak ut. Ja, og røsker du ned telefonen til treneren, det er minuspoeng.